Nå er vi kommet til Valsøyfjord, en liten bygd i Harsa kommune. Her er vi midt imellom fjord og fjell og hav og sjø, helt ytterst på Nordvestlandet. I alle tider har vi brukt havet som matressurs. Her på Nordvestlandet var vi også veldig stor på foredling av fisk. Vi laget klippfisk til eksport nedover til Europa. Det var veldig tungt arbeid å lage klippfisk, og ofte var det kvinnfolkene som sto for det tyngste arbeidet ut på bergene. I Kristiansund er det reist et flott monument over disse klippfiskkjerringene. Jeg heter Solvor Skogen Sædebø og bor i Valsøyfjord i Halsa kommune på Nordmøre. Klippfisken skal vatnes ut i kaldt vatten, og da beregner vi ett døgn per tjukkelse på fisken. Når vi skal ta og lage bacalaoen, så er det lurt å surre hvitløken, hvis du velger å ha det, i litt olje. Husk på å ikke bruke for sterk varme. Det gjelder faktisk under hele kokingen av bacalao. I blandingen med olje og hvitløk så har du tomatpuré, krydder, hermetisk paprika og vin hvis du velger å bruke det. Så skjærer du fisken i passe store stykker, 2-3 cm. Potetene som skal være skrelte, dem skjærer du i skiver. Bruk gjerne en maskin, det er veldig enkelt, og likens løk i skiver. Massen skal da være akkurat sånn koke når du da begynner å legge i klippfisk, potet og løk. Og så legger du da lagvis i kjelen i den massen som du da allerede har laget. Og så skal det da småputre fra 2 til 2,5 timer på svak varme. Til bacalaoen så kan du servere flatbrød, du kan ha rødvin eller hvitvin, eller akevitt og øl.